Ja, hei alle sammen. Veldig hyggelig å være her på Bryggen. Kjekt å se så mange kjente mennesker. Jeg satt jo her i 10 år, fra 95 til 2005. Jeg skal snakke litt om den europeiske bakgrunnen, og jeg skal også snakke litt om de eldste lagtingene. Mot slutten så skal jeg også trekke inn de såkalte ringformede tunene, med et eksempel fra Hålogaland, hvis vi får tid til det. Det er jubileumsår, og det er mye snakk om demokrati. Tinget har vært studert på veldig mange ulike måter. Innen en historisk materialistisk tradisjon så har tinget vært sett som en institusjon hvor klassekampen har foregått. Jens Arup Seip hadde et mye mer funksjonelt perspektiv på tinget. Endringer i tingsystemet, det avspeilte de rettslige behovene i samfunnet. I dag kan en anlegge et nettverksperspektiv på tingsteder. En kan studere tingsteder som et utgangspunkt for identitetsprosesser, at mennesker møtes og det skapes kollektive identiteter. Og jeg har hatt gleden de siste årene å jobbe med et EU-prosjekt sammen med Universitetet i Durham og i Highlands and the Islands og i Wien, og vi har hatt et flott prosjekt, og jeg har da kunnet fordype meg de senere årene i selve den europeiske bakgrunnen. Men ok, der er faktisk en formel for demokrati, og hvorfor viser jeg den? Dette er den måten vi i dag regner ut stortingssetene på. Der er en matematikk. Vi har et system i dag med geografi, befolkningsmengde, areal, og det er en veldig finslepen matematikk som ligger bak vårt system. Og dette med den matematiske, det å veie kollektivene, det er en veldig interessant størrelse som vi ser går igjen i tingsystemet egentlig i hele Nord-Europa. Vi kjenner et system med fjeringer, fjeringsindeling av landskap, ikke bare i Gulatingsområdet som Helle Knut nevnte, men vi kjenner det fra Jämtland, vi kjenner det fra de frisiske områdene, og vi kjenner det også selvfølgelig fra Island. Vi kjenner systemer med tredinger, tredelinger. Vi kjenner systemer med kjettinger på Gotland, for eksempel. Vi har et system hvor den lokale tingkretsen kalles for 100 i store deler av Sentraleuropa. Hele England er delt inn i denne 100-størrelsen, som egentlig ingen vet riktig hva er. Og mitt syn er kanskje det at det er minimumstørrelsen for et tingfellesskap, 100 menn. Men det er en veldig omdiskutert størrelse. Vi kan gjøre det veldig skjematisk, og vi kan si at det er flere nivåer i tingsystemet. Og vi kan tenke geografisk, altså det er ting som dekker store geografier. Det er en glidning i disse enhetene over tid, men gjennomgående så er det nesten alltid 3, eventuelt 4 geografiske nivåer i systemet. Og møtehyppigheten er ulik på de ulike nivåene. Så kort sagt så møtes en oftere på de lokale tingene enn en gjør på de høyest rangerte lagtingene, som også da gjelder for større områder i middelalder, men hvor man har disse. Altså dette er jo noe som vokser seg stort, som har jo mindre enheter tidligere. Og vi har mange forskjellige begreper for dette, som er listet opp her. Vi trenger ikke ta alt det nå. Historisk, altså i den forskningshistoriske tradisjonen, så vi kan se på vår venn her, Karl von Amira, en av de tyske rettshistorikere, en herlig beskjegget herre, som skriver i denne Grundriss des Germanischen Rechts, så diskuterer han endringene fra et kommunalt system mot et kongelig system. Og hans idé er at de skandinaviske tingene, det er et relikt område for dette, altså at den sterke kongemakten den fortrenger et kommunalt system. Og jeg har prøvd å lage en enkel modell over dette. Vi skal ikke gå veldig mye i detalj på den, men vi kan si at det kommunale systemet vi har, om du kaller det fylker, på latin civitas, du har disse enhetene på høyeste nivå. Du har et slags mellomnivå, noen ganger omtales det som en pagus, eller pagi på latin i flertall. Det er litt uklart om det er egentlig representert mellomnivå, eller bare er en betegnelse for en administrativ enhet. Men vi har mellomnivået representert, og vi har det lokale nivået centena på latin, 100,
Herred, tinglag, man har forskjellige begreper. Amiras idé er at rettsutøvelsen knyttes mer til herremakt over tid. Et aristokrati, du får utvikling av domstoler på godsbesittelse, det blir knyttet til grundherrskaft. Du får manor courts, som vi kjenner fra England. Dette er ting som dukker opp ganske tidlig i kildene. 5, 6, 700-tallet, så dukker det opp spor etter den koblingen med rettsutøvelse på et aristokratisk nivå. Og vi får altså et annet system med lower court, higher court og egne kongelige. Så ideen til Amira er i hvert fall at dette mer herremaktsorienterte systemet erstatter det kommunale. Og vi finner det igjen hos sentrale historikere. Reinhard Wenskos, han sier at sentralgevalt, en sterkere sentral makt, det er det som gjør at folkeforsamlingen oppløses. Vi finner det delvis igjen hos for eksempel Steinar Imsen, som har denne fine her, med at bondesamfunnets politiske historie, det tegner en speilvendt kurve til statens historie. Så tanken er altså at med Frankrike så får du denne sterkere koblingen mot aristokratisk rettsutøvelse. Mens du vil finne sporene, tenkte Amira seg, i de frisiske områdene, i de saksiske områdene, og enda mer i de skandinaviske områdene. Og Island var jo da et eksempel på denne kommunale organisasjonen, og som fungerer helt altså opp til rundt 1800, og et eksempel på hvordan en sånn tingplass kunne være, en samtidsavbildning av det islandske alltinget i 1782, hvor vi ser telt, vi ser en liten ringeklokke for å ringe inn tinget her. Det er lagmannens telt, det er stiftbefalingsmannens telt, og en har en organisering, og her er det noen av de arkeologiske strukturerne vi kanskje skal forvente på noen av disse lagtingene. Men hadde Amira rett? Vel, det er veldig få kilder i det hele tatt til et kommunalt system for det frankiske riket, veldig få kilder. Kanskje den dikotomien konge og kommunal, det blir for aksentuert, det er et mer sammenvevt system. Det ser vi at kongemakten er til stede allerede helt tidlig. Det er de aller første kildene som omtaler ting i Europa, så er kongen til stede. Og kanskje er det sånn at vi bør tenke på tinginstitusjonen som noe ganske annerledes i jernalderen sammenlignet med middelalder, at det skjer en, det vi kan kalle en institusjonell, en differensiering i funksjonene til ting over tid. Det skal jeg komme litt tilbake til. Så, den aller eldste benevnelsen av ordet ting på germansk språk er denne innskriften her. Det er en latinsk innskrift, og det er en variant av ordet ting. Altså det er tingso, som da står her, tingso, og det er fra 200-tallet. Og det er da en minnestein som er reist av, som det står her, germanerne fra området Tvente. De hadde villig og fortjenestefullt oppfylt sitt ønske, og de reiste denne steinen til ære for guden Mars Tingso, altså krigsguden, og de to triumferende gudinnene Beta og Fimilena, som vi for øvrig ikke vet mye om. Dette har vært tolket på litt forskjellig vis, men en har tenkt seg da at Tingso er tinguden for de faste tingene, og det har vært koblet, dette beta-navnet har vært koblet sammen med budtingene, altså i frisiske områder, med de ekstraordinære tingene som en kaller inn til mellom de faste årlige møtene. Går det greit med den mikrofonen? Jeg hører det går sånn inn og ut i lyden, men det går jeg. Og denne Fimilia, som jeg for så vidt ikke kjenner, har av for eksempel Heinrich Brunner vært koblet til det som kalles for afterding, narkericht, altså det er et møte som en holder i etterkant av et ordinært ting for å kommunisere ut det som har vært besluttet på tinget. Steinen er funnet ved den romerske grensen her oppe, med Hadrian's Wall, og det er altså krigere fra dette området på utsiden av Romerriket som reiser den. Og en mulig tolkning av denne situasjonen er at det er et politisk press her, og det gjørs en avtale, og det er leiesoldater som slåss for romerne her oppe. Og når de har gjort sin jobb, så reiser de denne steinen, jobben er gjort, og
vi har gjort dette som vi har lovt. Altså, det kunne være en måte å se denne steinen på. Men ting er nevnt tidligere, allerede romerne, allerede Julius Caesar nevner Concilio i allerede før Kristus. Og da er det når romerne trykker nordover, de har bygd en bro over Rhinen, og de truer den svabiske gruppen. Og da forteller Caesar at de kaller sammen et ting, altså han bruker ordet Concilio, i henhold til sin tradisjon, og dette tinget det bestemmer at det skal reises en stor hær, og de beordrer også evakuering av området. Så de har både en militærrettslig og en sivilrettslig, altså de kan beordre en evakuering, men de kan også, de har også da en form for militærrettslig myndighet. Så vi ser altså både den tingsostein, den koblet, der er det guder som er koblet til, altså mer det kultiske, og her er det mer også det militærrettslige vi ser. Caesar omtaler faktisk en firedeling av den administrative strukturen hos helveterne, altså i dagens vestlige Schweiz områdene der. Allerede veldig tidlig så opererer han med at dette området, Civitasen, er delt inn i fire størrelser. Men dette er så langt tilbake i tid, og vi vet ikke riktig hvem disse helveterne var, om det egentlig er germaner eller om det er noen helt andre mennesker. Men i alle fall, Gregor Tours oppfatter også Pagus som en underendeling av Civitas. Vi har forskjellige kilder som forteller oss at det finnes en administrativ underendeling. Isidor fra Sevilla, akkurat det samme at Pagi er et tingområde og faste forsamlingsplasser. Så dette tok opp veldig tidlig, og her var det bare for å vise den fjeringsindelingen på dette flotte kartet over Island fra 1700-tallet, så viser oss akkurat denne fjeringsindelingen, som vi altså egentlig finner igjen over et langt, langt tidsspenn. Tacitus, han gir oss mange opplysninger, vi kommer ikke utenom Tacitus når vi snakker om ting i Europa. Han forteller oss at det trådte sammen på bestemte dager, ved ny eller fullmåne, men ikke saker så hastigt. Så vi har allerede her et system med faste møter og budting, altså ekstraordinære møter. Han forteller oss at forsamlingen var bevæpnet når de satte seg. Han forteller oss at det var prester, saker, dot, som ledde tingmøtene. De kunne ilegge fysisk straff. Vi hører også at kongen er involvert. Kongen og høvdingene de kunne legge frem sine forslag, men forsamlingen de markerte uenighet med knurring, står det. Eller enighet ved å slå spydene sammen. Og det er det vi kjenner som våpentaket. En tilsvarende ting. Så allerede så tidlig så har vi opplysning om dette. Det ble fremsatt klager, søksmål, alt det vi kjenner. Små lovbrud ble bøta i hester og storfe, og dette er altså 98 etter Kristus. Og den kilden er jo, som dere vet, veldig omdiskutert. Men detaljene her er så interessante, og det er så mange paralleller med det middelalderske tingssystemet, at jeg tar dette for ganske god fisk. Det fortelles at forræder og desertører, de blir hengt. Seksualforbrytere, et kopor infamis, de som har kjentet kroppen, de har gjort noe så grusomt at de skal bli druknet i myre under flettverk av vier. Og vi har denne type funn i myrene, altså de berømmelige myrlikene, som er en tradisjon rundt denne perioden både før og etter, som er en stor diskusjon innen de arkeologien om dette er offringer eller om dette er henrettelser for brytere. Mange av de er nettopp har kuttmerker, og vi ser at de har vært henrett eller drept. Videre så forteller han oss allerede så tidlig om et form for et representasjonsting. Det er en forestilling om at alltinget er en slags sånn demokratisk størrelse, og at representasjonsting er en senere utvikling. Nei. Vi har allerede her et slags representasjonsting. Han forteller at delegater fra beslektede folk skulle møtes til fastsatt tid ved en hellig lund. Så det er utsendinger som møtes. Og han forteller videre at de har en helligdom der,
som alle og alle var underlagt, og han forteller denne her, som jo vekker oppsikt, at møtet startet angivelig da med et menneskeoffer. Så vi ser veldig det kultiske elementet til stede her i denne beskrivelsen. Og representasjonstinget, det ser vi for eksempel i den kjente beskrivelsen av Marklo-tinget, nettopp det at de ulike geografiske enhetene sender representanter. Så dette møter vi veldig tidlig. Når det gjelder menneskeoffring, så er det jo andre. Jeg skal bare, må bare ta litt menneskeoffring her. Allerede, altså Adam av Bremen forteller om dette på tingsamlingene i Uppsala med kristen indignasjon, og vi hører også Titmar Amerisborg, han forteller om lignende med 99 offringer av mennesker hvert år i leire, og vi vet ikke riktig om vi skal tro dette, men det dukker i alle fall opp i disse kildene. Vi har ingenting sånt i norsk lovgivning, men vi har en veldig, veldig rar opplysning i Gulatingsloven som forteller at ved tingsamlingen Gulen, så skal de da frigi en trell. De skal under møtet så skal de frigi en trell. Og det står at det gikk på rundgang mellom fylkene og skaffet denne trellen på Gulatinget, og på fylkestingene så gikk det på rundgang mellom fjeringen og skaffet denne trellen. Og det er jo en utrolig rar ting å gjøre, at et kollektiv frigir en trell. Og jeg har vært fristet til å tenke på det som en kristen reversering av et eldre offringsritualet. Det var derfor jeg skulle ringe deg, Tore, her, for å spørre om du ville godkjenne den. Så, men det er en tanke. Når det gjelder lagmenn eller lovsigemenn, så dukker disse spesialistene opp veldig tidlig i lovene. Vi har for eksempel den saliske loven, dette er også en veldig kjent størrelse i den korte prologen, altså den fortellingen om lovens opphav, som er skrevet på 700-tallet, så fortelles det om disse visogast, arogast, saligast og vidogast, som er former for altså rettsspesialister, lovspesialister, om du vil kalle det lovsigemenn eller lagmenn, det er i hvert fall de som er ekspertene på lovene. Og på dette tidspunktet så er jo ikke lovene skrevet ned, så de har en form for esoterisk kunnskap om dette. Og bakgrunnen er jo at Frankrike er i ferd med å formes. Det rekker over nå eldre lovområder, og det er behov for å gjøre en samordning av lovverket innenfor dette kongedømme. Og de har gjennom tre større tingsamlinger, så setter de seg ned og skrur sammen den nye loven. Og vi får vite at de kommer fra områder borten fra Rhinen, og kilden har jo selvfølgelig vært diskutert, men det viser i alle fall at på 700-tallet så er det en forestilling om disse personene på 500-tallet. Vi har ikke det i Skandinavia, men vi har en veldig interessant opplysning i den Vestgøtalagen som har en genealogi da, med 19 lagmenn som nevnes bakover i tid. Altså på Island så hører vi om tidlige lagmenn, og vi hører lovbærs, og vi har forskjellige folk som dukker opp i våre lover også. Men her har vi da en liste med 19 lagmenn, og den første er Lumber, og han skal da angivelig ha vært hedning. Han skal ha vært født i Vongo og vært gravlagt i en haug, for han var hedning. Og selvfølgelig så finnes det jo en Lumbers høg her, og om dette er en genuin tradisjon, det vet vi ikke, men det er i hvert fall en gravhaug som blir tilskrevet Lumber. Ja, lovene blir nedtegnet. Dette er den eldste skriftfestingen vi har av rettsregler i Skandinavia, Forsaringen. Veldig fascinerende med alle disse runeinnskriftene. Og her dukker også opp disse spesialistene, Anund og Ofeg. Men det var Vebjørn som ristet disse runene, selvfølgelig. Og det er et purregebyr vi ser. Hvis du ikke betaler boten din, så er det en okse og to øre. Hvis du ikke betaler, så dobles boten til to okser og fire øre. Tre gangen, fire okser og åtte øre. Til slutt så mister du all eiendom hvis du ikke gjør opp for deg. Veldig fascinerende, og den doblingsstraffen er jo noe vi finner for så vidt i Gulatingsloven. Så vi har altså et veldig effektivt purre gebyrsystem, får vi kalle det. Hvis vi skal oppsummere før vi går inn på de lagtingene i Norge, så vil jeg bare si at kanskje vi skal tenke litt på denne måten rundt tinget. I den eldste fasen så henger dette med både lov, forsvar, som vi så med hos Cæsar, med
Men det militærrettslige og det religiøse, kultiske, det henger mer sammen. Det er en mer sammenvevd institusjon. Vi kan forestille oss at når kongene får, altså når kongedømmene gradvis etableres, og staten, den tidlige staten, kongen, får en sterkere grad av et voldsmonopol, så overtas de militærrettslige funksjonene i en større grad. Leidangen er et eksempel på en sånn type struktur, hvor det militærrettslige på et vis kommer inn under den kongelige kontrollen. Og i kristentid så kan man kanskje si at religionen og jussen i større grad skiller lag. Det er sammenvevt også i middelalderen, men den middelalderske ting er antageligvis en renere juridisk institusjon enn den var i jernalderen. Så vi kan ta med oss det. De eldste lagtingene i Norge, ja. Går dette greit? Ja, når vi er på 1200-1300-tallet, så er jo da Gulatings område et av rundt 20 sånne lagtings- eller lagdømmer i Skandinavia. Og dette kartet det brukte jeg veldig lang tid på å lage. Her har vi basert indelingen av Eidsivatingslagen på opplysningen i historien av Norvegia, bare sånn at det skal være sagt for de som kjenner disse kildene. Og hvordan ble disse områdene til da? Hva er formasjonsprosessen? Vi hørte Knut Helle si noe om det. Så han forutsetter da egentlig kongemakten som en sterk medvirker i utviklingen. Jeg har kanskje også en tro på at lokalsamfunn kan slutte seg til hverandre, at det kan også være prosesser som ikke nødvendigvis alltid betinger en veldig sterk kongemakt. Det kan også være prosesser hvor lokalsamfunn kan se en gevinst i å slutte seg til et større lovområde. For eksempel som EU i dag, altså at land kan slutte seg til, og det kan være andre elementer enn tvang rundt dette også. Men uansett, Helles kart viser jo nettopp at dette ikke er statiske enheter, men de utvikler seg gradvis over tid. Og en veldig fin beskrivelse av den prosessen gir Snorre oss for Uppland. Han forteller at det kongedømmet Svitjod, det består av disse fem delene her, og han forteller videre at i hver av disse delene så er det et eget lagting. De har egne lover, og ikke alle, men flere av dem. Og i hver lovområde så er det en lagmann. Det er han som har mest å si, for det han vet, det blir lov. Og Snorre utlegger dette, kongene de må bare høre på lagmannen, de gjør som lagmannen sier. Og det fremgår i Snorres beretning at lagmannen har veldig mye egentlig han skal ha å si. Men når lovene står mot hverandre, skriver Snorre om dette området, når de lovene ikke like innbyrdes, da skal Uppsala-loven gjelde. Det er altså det landskapet som er det tyngste landskapet, ti underland, det som har ti hundreds, ti herreder. Det er tyngre enn det som har åtte underland. Og det er igjen et større enn det som heter fjedrunderland. Altså med, er det fem eller fire? Fem. Det vi ser er at det landskapet som er tyngst, det er der. Når lovene står mot hverandre, så er det den loven, da skal Uppsala-loven gjelde. Og det er noe vi skal ta med oss inn. Vi skal tenke at det kan ha vært ulike områder som har vært mer eller mindre, hatt sine egne lagting i en tidlig fase. Jeg skal prøve å si litt om det. Her har vi det er kanskje litt vanskelig å se, men Eidsivatings område, og vi har da ja, det var veldig vanskelig å se her, men det området som Frostatingsloven gjelder for, og Hålogaland og Jämtland og selvfølgelig Trøndelag. I 1223 så hører vi om ni lagmenn i dette området. Tord Skolle, det er møte i 1223 her i Bergen, så fortelles det om disse ni lagmenn, og vi får også vite at de sitter i ulike geografiske områder. Tord Skolle sitter sør for Svinesund, og så videre. Så vi ser da at det er en inndeling i lagsogn, en underinndeling i lagsogn. Og hvis vi hopper
gjør dette litt tydeligere, så er det Viken sør, Viken nord, det er Ryfylke, Lagsvogn, Gulatingslag nord, kan vi kalle det, Hedmark, Trøndelag, Jämtland og Hålogaland. Og hvis vi ser på de senere kildene, når altså diplomene, når de begynner å nevne lagting, så har vi stort sett, kan vi sannsynliggjøre et lagting innenfor hver av disse ni lagsognene. Så vi har for eksempel Foss i Bohuslän, mye mer usikker kjølling. Vi har Avaldsnes som nevnes som et lagting på begynnelsen av 1300-tallet. Sprottei selvfølgelig også på begynnelsen av 1300-tallet. Steigen som kom inn rundt 1400 med belegg. Men dette, etter min oppfatning, kan utmerke godt være eldre lagting, knyttet nettopp til disse lagmennene som vi hører om i 1223. Men hva vet vi om disse arkeologisk? Veldig lite. Vi kan se på kjølling, kjodaling, altså folkets lyng, der som folket møtes. Der har vi arkeologiske spor. Det er usikkert om kjodaling egentlig er et lagting, men det er en veldig god kandidat. Det ligger midt i området, altså Grenland til Vingulsmark, altså Grenland, Vestfold, Vingulsmark, de tre gamle fylkene midt i, og det har også den Kaupang i nærheten. Og der har vi altså påvist et av de virkelig største kokegropefeltene i Norge, med nærmere 1000 kokegroper. Og Marie og Haldis, som skal snakke senere sammen med meg, har gjort undersøkelser, fått ut dateringer av disse kokegropene, som ser sånn ut når du tar og får ut dateringer, som viser at dette stedet har vært brukt som samlingsplass fra, la oss si, 300-400 før Kristus, og opp til 500-600, sånn røftlig. Og i tillegg så har vi da Vestfolds største kirke i nærheten fra middelalder, og vi har et diplom fra 1500-tallet som forteller oss om et regionale tingsamlinger her. Så, rekker jeg å ta disse ringformede tunene? Har jeg noen minutt? To minutter. Ja, det blir litt knapt på de, men jeg skal... Tre, ok. Ja, kanskje jeg sniger meg et minutt også. Vi har en eldre fase, vi har rundt disse 30 ringformatunene, som kom i litt ulike varianter. Her er det fantastiske dusjanlegget, og Asle Brun Olsen og Inger Storli og meg selv, vi har jobbet med disse anleggene nå de siste årene, og tolker dette som tingsteder. Jeg tolker det som en tidlig form for representasjonstingsteder. Jeg skal ta Hålogaland veldig kort, hvor vi har 13 anlegg, og så skal jeg prøve å vise hvordan jeg tenker meg formasjonsprosessen for Hålogaland, Lagsogn, hvordan vi kan tenke oss det. Vi har selvfølgelig, her ser du litt mer detaljert, bygninger, ganske store, 50-60 kvadrat. De er omtrent like store, de gir inntrykk av likeverd. Og vi finner masse faser og kulturlag i disse her, kokegroper. Vi har en sentral midthaug, hvor vi finner dyrebein, spor etter måltider, antageligvis rituelle måltider. Og når vi kommer i vikingtid, så har vi tre sånne store anlegg som fremdeles er brukt. De andre er nå mer eller mindre lagt ned. Og det som er nærmest et gjennombrutt i forskningen, om jeg i all beskjedenhet skal si det, er at vi kan klare å koble disse tingbodene til en geografisk administrativ struktur i middelalderen. Sånn at vi har en mulig tolkning som går på at disse tingbodene er knyttet til bestemte geografier, og vi kan til og med se at det nesten er strukturert som landskapet selv, at du har faktisk da disse 8 enhetene på denne siden, og du har de 8 andre her, og vi kan nesten forestille oss at det nordlige, sørligste tinglaget har den sørligste boden, og det er en veldig spennende kobling som vi har gjort. Og det åpner opp for et perspektiv på at det administrative landskapet går veldig langt tilbake i tid. Det er mange ting å si om disse tolkningene, jeg skal ikke ta alt nå, men vi har funnet Steigen, som er det andre store, vi har litt det samme. Der har vi Lofoten i praksis her, og vi har på en måte områdene her, akkurat det samme med at du kan nærmest knytte dette til de senere. Og det er helt unikt med det materialet vi har i Norge å kunne gjøre den koblingen. Så da kan vi se en formasjonsprosess hvor vi har de tre ringformede tunene, og på et tidspunkt etableres da Steigentinget sentralt i provinsen, samtidig som disse ringformede tunene blir lagt ned rundt 900, er tanken. Så, da tenker jeg at jeg gir meg med å bare vise noen fine bilder. Her har vi en tingplass i Sverige.
hvor det står på runestein at dette er en tingplass, at den er bygd av noen stormenn i området. Det står på runestein, en helt enkel firkant, kanskje som benkefundament for møtene. Vi har dette fantastiske her, Ånundshøgen, Anundshøgen, som er en del av der kongene blir hullet i Sverige på Eriksgaten, og hvor en gjenbruker et gammelt gravfelt som en retorisk scene, om vi vil. Vi har stopplesteinene ved Egersund på Årstad gård. Vi vet ikke at det har vært en tingplass, men vi vet at Årstad gård hadde fjeringstinget for Dalarna, og vi vet at det heter Tingnuten rett ved siden av. Vi har denne Tinghaug på Shetland, og her har vi bare en tilfeldig Jan Berge som ligger midt i en utgravd gravrøys. Det er Søren Dinoff som har tatt bildet. Og hvis dere vil lese mer, så kan dere se på den publikasjonen fra prosjektet som er gitt ut i Journal of the North Atlantic. Så takk for meg.